Det er viktig for oss å få trygge skoleveier, sånn at alle barn i Oslo kan gå eller sykle til skolen sin. I dag er det mange som opplever at skoleveien er utrygg, og da er det også mange foreldre som kjører barna sine til skolen, og det gjør at det blir enda mer utrygt for enda flere barn. Så vi håper at vi med dette får et godt grunnlag for å prioritere tiltak for å få trygge skoleveier. Forhåpentligvis blir jo alle skolene i Oslo med, og da vil vi ha masse informasjon fra ungene selv om hva som oppleves som trygt og utrygt ved veien i Oslo. Da kan vi bruke det som grunnlag for å prioritere tiltak for å få tryggere skolevei. For eksempel kan det være at vi må sette opp flere trafikklys, lage flere fartsstumper, gjøre forbedringer i et kryss, eller veilede ungene til andre steder de kan gå til skole. Tommel opp, da kan du melde fra om det du synes er trygt. Tommel ned, kan du melde fra om det du synes er utrygt. Det er veldig gøy da, først og fremst at elevene har fått en mulighet til å kunne si noe om sin egen skolevei, og at de har fått et redskap til å gjøre det, som er i tiden, og som er enkelt å ta i bruk på dem. Det er spennende. Så det blir spennende å se hva slags resultat som kommer ut av det da.